Denne blå kurven kalles en ellipse. Og i en ellipse så har du to brennpunkter. Vi kaller de for B1 og B2. Og hvis vi ser på vilkårlige punkter på ellipsen da, vi kan kalle det for P, så ser vi at vi har en avstand nå fra P ned til B1 og fra P ned til B2. Og ellipsen den er definert som alle punktene i planet der summen av de to avstandene er en konstant. Det betyr at uansett hvor jeg plasserer punktet P her, så skal denne avstand fra P til B1 og pluss avstand fra P til B2, det skal være en konstant. Hvis de brennpunktene B1 og B2 ligger parallelt med X-aksen eller parallelt med Y-aksen, og hvis vi kaller halvparten av diameteren til ellipsen parallelt med X-aksen for A, og halvparten av diameteren parallelt med Y-aksen for B, og X0, Y0, det er koordinatene midt mellom brennpunktene, da kan vi skrive ligninger for ellipsen på en form som du ser her nede. X0, Y0, det kalles for senteret i ellipsen. Store radius kaller vi denne avstandene A og B som er størst. Så når vi ser at A er lik 5 og B er lik 3, så er det A som er store radius. Og da er B lille radius. Men hvis jeg endrer sånn at A blir mindre enn B, da er det plutselig B som er store radius, og A er lille radius. Denne konstante summen som det er snakk om, avstand B1 til P pluss avstand B2 til P, det er mulig å se at den avstanden må være lik 2 ganger store radius. Og vi kan se det lettere hvis vi flytter det punktet her ned hit. Så ser vi at avstanden nå det er B2 bort til P pluss B1 bort til P. Men B1 bort til P det må være like stor avstand som B2 bort hit. Så den lille avstanden kommer 2 ganger, pluss avstanden mellom brennpunktene. Og det ser vi at siden A er halvparten av avstanden fra senteret og ut til enden, så må avstanden fra B2 til P pluss B1 til P være det samme som 2 ganger A. Det betyr at hvis jeg flytter P opp til midten, slik at vi får en likesidet trekant, da må B1 til P være lik B2 til P, og det må være A begge steder. Og samme hvis vi flytter det punktet ned hit, så får vi samme symmetri her. Og tilsvarende hvis B er større enn A, så får vi de tilsvarende lengdene lik B. Denne konkrete ellipsen den har senter i x lik 5 og y lik 4. Og så har den a lik 5 og b lik 3. Og ligninga til denne ellipsen kan skrives på denne formen her. En alternativ måte å skrive ligninga til ellipsa på ser du nederst. Der er det vanskeligere å se posisjon og størrelse på ellipsen. Det er mulig å gjøre om denne ligninga sånn at den ser sånn ut ved hjelp av å bruke fullstendig kvadrat. En sammenheng mellom lengden C, det vil si senter-brennpunktavstanden, og store og lille radius, den har du her. En må passe på hva som er store radius og lille radius. I øyeblikket så er det A som er store radius, det vil si at S blir lik A og L blir lik B. Da har vi avstanden fra senteret og ut til B2, den er lik 4. Og en siste konstant som sier noe om formen på ellipsen, den kalles for eksentrisiteten, og er definert som forholdet mellom C og store radius. Eksentrisiteten er et tall som er mellom 0 og 1. Hvis tallet er 0, så betyr det at forholdet er lik 0, altså hvis jeg setter A og B lik hverandre. Da har vi ikke to brennpunkter, da er de på en måte slått sammen, og da vil C være lik 0, og da har vi 0 delt på radiusen som er 0. Så eksentrisitet lik 0 betyr at ellipsen er blitt til en sirkel. Hvis vi øker A mer og mer, og kanskje til og med gjør B litt mindre, så kan vi se at eksentrisiteten blir mer og mer lik 1. Og i praksis så betyr det at ellipsen blir veldig lang og smal.